Skaff meg en drink, da. Skal si du pøser i det. Ja, jeg er så tørst, vet du. Når det gjelder laster, er det ingen som slår deg, Martha. Hvis du i det hele tatt hadde eksistert, George, så hadde jeg skilt meg fra deg for lenge siden. Og forsøke å holde deg oppreist, da, va? Disse menneskene er dine gjester, vet du.